I'm at my cousin's house, and now she's going to cut my hair. Okay, men hun skal klippe håret mitt, fordi... Look at this. Oi, det går ikke an å se. Jo. Okay, yeah. Very long, so this is going away. Oh my god, what is that? Nei, det er lenger enn meg. Du må se på deg. Æsj! Oi, du passet det. Æsj! Du ser mer moden ut nå. Oi, nå kan jeg ikke gjøre sånn her. Jo, det gjør det! I have a short hair now. Thank you, lille Leon. Ok, det er dagen etter. Jeg har på meg samme genser, fordi... Why not? Men... Ok, jeg skal vise dere håret sånn ordentlig. Som dere ser, så er det mye kortere. Det er liksom akkurat her. Og jeg hadde litt lenger enn... Hvor langt hadde jeg? Jeg tror det var over rumpa, hvis jeg ikke overdriver noe. Jeg viste dere egentlig aldri hvordan håret så ut før jeg klippte det. Low-key angrer på det, fordi det var kjempelangt. Altså, men jeg tror dere kunne se det i de andre videoene mine. Jeg kan i hvert fall prøve å sette inn noen bilder. Så det her er skikkelig deilig, egentlig. Veldig uvant, da. Jeg synes det ble mye bedre, og hodet mitt føles veldig lettere ut. Eller håret, hodet. I'm fornøyd, like. Og det var jo kusina mi som klippte håret mitt. Hun er kjempeflink. Hun gjorde det very good, so thank you. Hello. Jeg har blitt litt småsyk. Småsyk, jeg vet ikke. My voice is like... So crusty, S-O-E. Og jeg hoster så sykt mye. Men, nothing ain't stop me from doing things. Egentlig jo, fordi jeg er skikkelig sliten. Men i dag så skal jeg, Navina og Anna, vi skal på vareprøvesalg. Det er med Nuno, Naked, og så et til, jeg husker ikke helt. Hei, det har blitt høst. Ja, flowers dead. Trees dead. Nesten. Og Navina sa, å, det er ikke så kaldt, da jeg tok bøka. Og så gikk jeg ut, og jeg bare, jo, det er så kaldt. But that's because I'm sick. Sick. Oh my god, look at her! Jeg har med to vesker. Du må enda på å skrive navn og nummer og... Det er det som går til. Folk tok sånn 10 Nuno-bags. Er det sånn? Jeg har sånn Nuno, eller er det der? Ja, det. We got some stuff! Det er ikke så mye vlogging der inne, kanskje, fordi det var så mye kaos. Nei, det var kjempekaos der inne. Jeg klarte nesten ikke å filme. Det var sånn... Oi, sorry, sorry. Oi, unnskyld. On to the next place. Vi skal på Nora Collective loppemarked. Jeg tror det er klærne til de som selges sånn unge Ferrari varer i forstand. Jeg er usikker, men ja, det blir koselig. Hallo, det var så fint her. Tenk Birgitte, hun går rundt med det her. Hva da? Hun går rundt med sånn fake ass Dior fra Genetico. Og Ferrari, han går med Balenciaga. Oi, oi, ja, jeg så det, jeg bare... Oh. I'm gonna take my bag and leave. Jeg gikk sånn her. Psycho! Fullshit! Oi, ok. Please stop.
Vi venter på Leos. Oi, vann. Se hva hun gjør for det bildet der. Vent da, nå er det gitt, du må fjerne deg. Ble det bra? Okay, har vi lys nok? Har vi lys nok? Har noen flashlight? Det var gale. Okay, so I'm home. Jeg bare tok av meg all sminken fordi det ble så mye. Men jeg kjøpte egentlig ikke så mye. Det eneste jeg kjøpte var en genser. Og den er litt sånn puffy her nede på armen, og det synes jeg var skikkelig kult. Og så kjøpte jeg en jakke, en skinnjakke, eller den er litt stor på meg, så den blir egentlig en kjole. Den er så kul. Så kan man knyte den her da. Så det ser egentlig litt ut som en sånn spion-outfit. Det var alt det jeg kjøpte, fordi det var så mye at jeg ikke klarte å lete en gang. Så ja, that's what I bought. Jeg har litt dilemma, jeg vet ikke om jeg skal få de her, eller de her. Jeg vet, jeg kommer til å grine av de her etterpå. Beauty Spain, liksom. Ja, og så skal vi møte Anna og Sille nå i Oslo. New day, new event with Insp. I'm excited! Today I'm blue. Blue blå mandag. Nei. Blå tirsdag. Det jeg egentlig skulle ha på meg ble ødelagt, så jeg hadde ingen plan B. Men så måtte jeg bare finne noe. Jeg vet, jeg sikkert har glemt noe. Noe som går om 10 minutter. Ok. Let's go! Åh, jeg kommer til å få så vondt. Bare vent. Hei! Oi, nå føler jeg det blir akkurat like vlogg som sist gang. Oh my god, oh my god! Oh, look, we're matching, kind of. Blue and purple! Red and yellow and pink and green. Det var skikkelig fint lys overalt i dag. Jeg blir litt sånn... Is it still summer, or is it... Still hot. Hot girl summer. Hot girl summer is over. Yeah. Over. September girls. Yes, vi rakk den akkurat. Her skal den stoppe. Oh, ja, den har stoppet. Thank you. Jeg måtte stresse disse hjemme, så jeg kunne rekke å møte dem klokka 4. Er du seriøs? Vi er her! Wow! Det er Carnaval Simonsen cocktails. Wow! How cool is that? Lander, ja. Poppa! Og her ser dere Karlberg Simonsen. Bak så er det blandeklipp. Prøveklær. Oi, wow! Fra Karlberg Simonsen og Demi Hunter. This is her outfit from Karen by Simonsen. And oh, we basic denim hunter. Outfit change number 2. Jo, sånn. Jeg likte egentlig denne jakken også. Kroppen min er dead. Men jeg skal vise dere igjen hva jeg fikk. Så jeg fikk magasinet til begge to. Og så... Nå skal jeg ta en liten hilsen nå. A black t-shirt. Klemmen kallen da. Der er fra Karen by Simonsen. Wow, den var svær. Det er en tote bag. Og materialet er veldig stødig og veldig sånn... Den kommer ikke til å rinne bort. Og så fikk vi toalettknappe, og det var så fint pakket. Oi, wow.
Og så noe shampoo og shampoo, conditioner og en... Sikkert sånn hårbalsam da. Det var det som var oppe i goodiebaggen. Det har blitt veldig høstvær ute. Veldig og veldig redd. 19 grader. Og jeg går i sånn sjukkjokke. Fargene har jo begynt å komme. Ish. Og bladene begynner å visne. Det er egentlig ganske varmt i dag. Jeg vet ikke hvorfor jeg tar på jakke. Hallo, hva gjør dere? Jeg var faktisk panikk når jeg rød mann. Ok, hun har vært på jobb. Så vi var bare på jobben hennes nå. Got some food and drinks. Alt det der skulle kastes uansett, så jeg tenkte sånn, what a waste. Og så fikk hun blomster, tenkte jeg. Så hyggelige kollegaer, oh my god. Noen fikk lønning i dag, faktisk. Den her fikk. So she gonna use all her money today. Spend all her money today, right? Am I right or am I right? You're right. Jeg føler vi alltid ender opp med å gå med masse ting. Nei, dere kan ikke se det heller. Vet du, hvis jeg gjør sånn her.